Hei sann og hjertelig velkommen til en ny video. I dag dagen hvor vi drar til Oslo Show. Så klar. Vi vasket bakbeina i stad og halen, så den flettet og håper seg det dekker noe skap og alt sånt der. Så vi skal bare ta opp hengeren etterpå. Og hun ble barbert i går. Det ikke helt perfekt, men ja, det ble som det ble. Hun typ umulig å barbere. Hun sparker og biter, og ja, hun bare hater det, for hun så sensitiv og skillen. Så det ser ikke helt perfekt ut rundt beina og ja, rundt hodet og sånn, men ja, og så ser det heller ikke helt perfekt ut under magen, men hun I hvert fall klippet. Jeg nok ikke den første som har en stygg barbert test på stevnet, så jeg tror det skal gå fint. Så det I hvert fall det. Hun tok tennene på søndag, fikk nye sko på fredag, og ja, så alt egentlig klart. Jeg rei 10 I dag tidlig, så hun liksom får trimmet seg litt I dag, og så har jeg møkka ferdig og sånn, og som dere ser bak meg, så det 1 million høyposer bak meg, fordi at mens vi borte, så skal bestefar passe på hestene, og da det laget ferdig høy, sånn at det litt lettere for han å bare fôre. Så det klart av alt av mat til de der. Hengeren skal rygges ned, fordi den står oppe ved huset akkurat nå. Så skal vi rygge ned hengeren og parkere den utenfor her, og laste på. Ready? Da vi på vei. Eller mamma inne på matbutikken akkurat nå, og skal kjøpe med litt greier. Og så skal vi kjøre videre. Hesten på hengeren, og vi klare. Så kjører vi strak av veien til Oslo Show. Nå tenkte jeg å kjøre en liten voiceover her. Her fra etter vi hadde rigget til stemselskapet og alt mulig. Vi måtte bare kjappe oss og sale opp og gå ri, for at arenaen stengte. Men her I hvert fall når vi skrittet inn mot arenaen, meg og Emma. Og her ser dere hovedarenaen. Det var ganske stress den helga her, så det var litt begrenset hvor mye jeg fikk filmet, dessverre. Men dere ser jo hovedarenaen, den ser veldig stor ut på videoen, men jeg føler at den var mye mindre enn den var I fjor, men ja, jeg aner ikke, men vi skrittet I hvert fall godt opp. Det var ekstremt mange hester her som rei rundt. Som dere ser, det jo hester overalt. Men jeg overlevde og fikk trimmet BC. BC ikke noe sånn som skikker noe spesielt, eller blir litt sånn anspent, eller stresset på nye steder. Men, så det ikke noe problem, men jeg merket at hun var ganske anspent den dagen. Og det her jo da dagen før start. Så hun var litt anspent, hun var litt stiv I nakken og litt sånn, ja, litt sledda litt mye og var litt sånn på en måte litt overalt, men jeg fikk mye bra også, og det føltes veldig bra, men selvfølgelig hun kunne jo vært absolutt mye mer avslappet, men jeg tror det var en blanding at jeg var litt stresset, for det var så mye gjester der, og det var vanskelig å ikke rime alle, men ellers så var jeg veldig fornøyd med, hun kjentes veldig, veldig fin ut. Her sitter vi liksom opp fra hallen, og så skrittet vi her, ser dere, det var en sånn bitteliten sånn utebaneting for å rangere og leie litt og sånn på. Jeg fikk aldri brukt dem, for det var jo fullt hver gang, og folk stod I kø, så jeg kjente at det ga det ikke. Vi må vaske, hvem skal vi ha mersi? Hva som skikkene? Vi får der. Den. Jeg tok med rosa dette. Ja, vi tar på blå.
Hei sann, her fra første runden i 1.10 på torsdag. Som dere ser på førstehinner, så ja, hva skal man si? BC ble plutselig veldig, veldig trøkkete og gikk plutselig veldig mye til siden og ja, ble litt sånn kråkebolle både over hindre og før hindre. Men jeg fikk gå over, og etter jeg hadde hoppet første hindre, så var hun litt mer sånn, sugde litt mer mot hindre. Jeg tror bare hun liksom, hva skal man si, var ikke helt våken mot første hindre. Men ja, her ser dere, jeg fornøyd med runden, men jeg synes at jeg hadde litt mye hånd, og dere ser også mot kombinasjonen her så har jeg litt for mye hånd, så da tar hun bommen, noe som var helt forståelig. Jeg kom veldig, veldig nærme, men ja, så jeg synes det var min feil, men hun hoppet veldig, veldig bra, og det var første dag, og ja, jeg synes hun var egentlig fin, og så kunne jeg absolutt ridde mye mer fram, og slippet opp mye mer i hånda, synes jeg. Jeg synes den linja ble helt ok, og ja, litt rotete noen steder, må jeg si, men ja, det første gang vi rir her, og jeg må jo si at jeg alltid har vært veldig, veldig fornøyd med hele helga og hesten, og jeg har ikke følt at hun har vært så brunstig den helga her. Her håper jeg så siste inn også kom veldig nærme, men ja, fornøyd. Jeg håper kjempefint. Hei, BC. Han sa hei, BC. Nå er jeg her. Look at that. Ja, eller... Det står helt i rommet toppvarer, ser ut som et bilde og ikke video. Ja. Det er voiceover. Det blir veldig voiceover. Ja, så ikke til den. Sånn. Fra lørdag i 1.10, hvis jeg ikke tar helt feil, eller jeg tror det var lørdag. Ja, det er veldig dårlig kvalitet på starten her, men her så følte jeg at jeg rei veldig, veldig mye mer fram og slapp opp litt mer, så jeg er veldig fornøyd med at jeg hadde litt bedre tempo, fordi jeg har slitt ganske mye med at jeg rir litt for mye tilbake, fordi selv om hun er stor og har mye galopp og trykk, så må jeg fortsatt liksom ri mer fram og ikke bare oppover. Hun skal selvfølgelig ikke bli flat, men det er noe med det å få nok tempo og trykk i galoppen til at på en måte man skal over hindre også. Så det å liksom få et jevnt tempo da, mellom hindre også. Så jeg er veldig fornøyd med at jeg på en måte tørte å ri litt mer fram den runden her. Og ja, så her er siste hindreomåpningen, og jeg hoppet alt veldig bra. Her så tar jeg en ganske krapp sving, og jeg tror bare ja, jeg tror liksom ikke BC så det hindret helt, og jeg kunne hatt mye mer innvendig skjenkel. Så det ble rett og slett en liten misforståelse. Det var absolutt ikke BC sin feil, og det var min feil 100%, så det var ikke noe sånn... Ja, det var ikke hennes feil. Det var bare at hun så rett og slett ikke hindret tidlig nok, og jeg kunne vært litt mer tydelig. Men hun hoppet resten veldig, veldig bra, og ikke noe bommer i bakken. Jeg synes at resten av den runden her ble litt sånn rotete, litt sånn knot og stress på en måte. Men ja, jeg prøvde liksom å ha litt mer trykk, og så blir det jo samtidig litt hissig på en måte, så det var vanskelig å sitte. Jeg er fra siste dagen, søndag i 1.20, og jeg er veldig, veldig fornøyd med BC. Jeg har nesten ikke ord, her kom jeg på første hinder. Jeg synes at jeg hadde mye bedre tempo i den runden her, og også slapp opp veldig mye mer i hånda. Tørte å liksom ri fram og slippe opp og være myk i hånda. Her hoppet hun veldig, veldig stort. Men jeg synes liksom hun fløyt bra på, og ble ikke så hissig, var litt mer avslappet og liksom... Ja, veldig fornøyd med hele runden og tempo og på en måte alt det meste. Så er det selvfølgelig noen finjusteringer her og der, men med tanke på at vi har jo ikke hatt de beste rundene i 1.20, så jeg er veldig, veldig fornøyd med at vi kom gjennom hele banen, og
at ja, det kjentes helt fantastisk ut, og BC hopper jo som en gud, altså hun så fin, og jeg så fornøyd med henne, og ja, som jeg har sagt i sikkert 1000 videoer, så har jeg slitt veldig mye med at hun brunstig, eller har vært veldig brunstig, og vi har jo hingst på stallen, så det jo ja, flere grunner til det, men i hvert fall nå kjente jeg at det liksom, jeg husket på å gjøre de tingene jeg skulle da, og jeg rei bedre. Her så rei jeg litt frem, og så ble jeg litt tilbake igjen. Her så ble det liksom, ja, det ble en krappsving, og så fikk jeg liksom ikke helt et ordentlig steg, så BC tok bommen, noe som var helt forståelig, for det ble en ganske dårlig sving av meg, og så hoppet vi i siste inner, men alt i alt kjempefornøyd med den runden, og ja, det var noe feil her og der, men altså, herregud, jeg mega stolt av BC. Og ja, jeg har nesten ikke ord. Her kjører vi hjem, eller på vei hjem etter vi hadde pakket inn alt i hengeren og fått med hesten og hele pakka. Her ser dere en liten oversikt over stallene og den lille ridebanetingen. Så alt i alt veldig, veldig fornøyd med helga og BC. Her var vi på vei hjem i solnedgangen, så det var jo vakkert. Det ble faktisk ikke så sent hjem som vi trodde. Jeg trodde vi skulle komme hjem på natta, men vi var jo på Oslo Show på lørdag andre helga og så på som publikum med familien, så jeg tenkte å vise litt snutter derfra. Vi var der ikke hele dagen, vi kom vel rundt 1 eller noe. Men ja, vi kom vel egentlig hovedsakelig for familieshowet, men ja, hva skal man si? Jeg må jo si at jeg litt skuffet over hele greia, men ja, det trenger jeg ikke å gå så veldig dypt inn i, men her ser jeg i hvert fall de travehestene, så det var litt gøy da, fordi at jeg har jo veldig, veldig lyst til å drive med trav, eller begynne med trav, som en sånn i tillegg til spranghestene, liksom. Så det var litt gøy da, og vi kikket i hvert fall i alle standene, og ja, så litt på hest generelt, og litt overalt. Så ja, det ble jo koselig med familie da, men utenom det så må jeg si at jeg litt skuffet. Vi kikket også på den lastebilen her som stod på utstilling, og jeg og mamma helt forelsket. Det ble et veldig kort klipp, men vi ja, mega forelsket. Det absolutt noe vi har veldig, veldig lyst på, og som hadde vært perfekt til vårt bruk. Den lastebilen var ikke sånn, det var ikke den største lastebilen, men den var heller ikke for liten. Det var liksom, ja, så det jo noe som vi har veldig lyst på da, som vi gjorde litt, eller kikket, hva skal vi si, nøye på. Og så vi også på, var det Grand Prixen her, tror jeg det var, og så dro vi litt før da vi så ikke ferdig hele Grand Prix, fordi at det hadde blitt så ekstremt sent hjem, men vi fikk i hvert fall sett en god del, og fikk vært der og sett masse folk og sånn, så det var jo koselig. Jeg har jo vært i Oslo i 2 uker nå. Jeg var 1 uke og rei, og så har jeg også vært 1 uke, ikke på Oslo Show, men i Oslo, og så var jeg på Oslo Show på lørdag da. Og så hjem på lørdag kveld, og så det tilbake hjem i dag på søndag med redigering og hestene igjen. Jeg har nok å holde på med nå fremover. Det jo litt å ta igjen og holde på med, og ja, ting som skal spilles inn og gjøres, men det blir gøy uansett, tenker jeg. Alt i alt veldig fornøyd. Det har vært veldig hyggelig å ha vært i Oslo de 2 ukene her, og alt i alt veldig koselig da. Så det jeg veldig, veldig fornøyd med. Så det ikke sånn veldig mye stevner fremover sånn av de store tingene nå frem mot altså den sesongen her i hvert fall begynner jo å bli litt over, men alt i alt så jeg veldig, veldig fornøyd, og mange flinke ryttere som vi har sett på også, som har vært inspirerende og gøy å følge med på, så det også har vært koselig, og jeg ekstremt fornøyd med BC den helga, og jeg ja, egentlig
jeg vet ikke, jeg har ikke ord. Hun har vært så sykt fin, og jeg er så glad for at jeg endelig fikk noen runder hvor liksom ikke den brunsten har ødelagt. Jeg skulle jo egentlig de andre helga i stedet, men jeg tørte liksom ikke å gjøre det, fordi at det er ikke noe gøy hvis hun... Jeg visste ikke om hun kom til å være dritbrunstig eller ikke, ikke sant? Så det var litt sånn, ja, ville ikke ta sjansen på å ri den helga med publikum, og det var liksom et hakk høyere, og ja, av flere grunner egentlig som jeg snakket om i mine tidligere videoer, men vi reier i hvert fall første helga, og jeg er super fornøyd, og det er jo fortsatt mye som vi må øve på, og sånne ting, men og det er jo fortsatt en lang vei, men jeg synes hun har blitt så fin, og jeg begynner virkelig å tørre å ri litt fram. Hun var jo veldig sterk når jeg fikk henne, og nå har hun blitt sykt ridbar igjen, og veldig, hva skal man si, lydig. Så nå er det på en måte å bruke den lydigheten, hva skal man si, på rett måte, for hun har jo blitt veldig sånn... Før så hørte hun ikke helt på bremsen, men nå hører hun jo veldig på bremsen. Så nå må jeg bare tørre å ri fram, og det blir jo høyere, så jeg må jo liksom ha litt trykk da. Men alt i alt veldig fornøyd.